Dette et karbonlager. Trær suger til seg CO2 og lagrer det som karbon. Når vi hogger trær for å lage noe, flytter vi karbon fra trær til ting. Tingene våre blir også et karbonlager. Når CO2-gassene etter mange år slippes ut, fanges de opp igjen av nye trær vi planter i skogen. Trær rydder opp etter seg selv. Tenk tre.